Det som artig nå da, jo at vi spiller jo på en måte litt I en kallet fast serie mot funksjonsfriske. Og det jo på en måte samme lagene vi møter sesong etter sesong. Og nå I dag det vel fjerde gangen vi spiller mot det laget her da. Magnus, dere ligger under 14-17 I en tett kamp mot Ranheim. Hva må endre seg? Hæ? Nei, det her tror jeg vi må bruke storferdighetene våre enda mer. Så tar vi det. Ja, egentlig for greit. 16-21, og vi det 3 minutter igjen av neste siste omgang. Hvordan skal vi snu det her? Jo, jeg tror at vi tar det. Vi bruker som regel å ha litt sånn tredjeperioden. Det litt sånn rufsatt. Men ofte så vi gode av fjerdeperioden, så vi har full mulighet til å ta det igjen, ja. Ja, Magnus, du sa det at dere kom til å klare det her. Nå det 3 minutter igjen, og dere ligger under med 5 poeng. Jeg sier som de sier I politikken. Ingen kommentar. Ja, en kjapp kommentar. Hvordan føltes her? Nei, det her var veldig, veldig artig. Veldig artig. Det ble en jævnt kamp da, så det... Nei, veldig, veldig gøy. Det første gang eller andre gang har du vært med på det? Ja, for min del så det tredje gang. Men for mange av gutta her så det første gang da. Så, Men du ser progresjon selv? Ja. Du ser progresjon selv? Ja. Merkt at nå har det inne nå. Hva den største forskjellen på de lagene? Hva den største forskjellen på lagene? Godt å si. Altså, det jo ikke store forskjeller på laget. Det jo, vi vinner jo bare med 5 poeng eller hva det. Det jo jamt hele veien, så ja. Å kjøre rullestol, det dere blitt veldig gode til. Hæ? Å kjøre rullestol, det dere blitt veldig gode til. Ja, vi kom oss I hvert fall etter kvart der.